Nå skal jeg fortelle om andre verdenskrig i Norge. Norge ville egentlig være nøytrale, altså de ville ikke være med i andre verdenskrig. Men de hadde ikke noe valg. Tyskland ville ha Norge, fordi Norge har en veldig lang kyst, og fra Norges kyst kunne de angripe Storbritannia. De ville også ha Norge fordi de kunne angripe Sovjetunionen fra Nord-Norge. Og de frakta jernmalm fra Sverige og kunne frakte denne jernmalmen videre ut av Norge igjen. 9. april 1940 så går tyskerne til angrep på Norge. Veldig mange viktige norske byer tar de med en gang uten store problemer. Men hovedstaden Oslo, der kommer flere krigsskip mot den. Da kommer det en båt som heter Blücher på Oscarsborg festning i Drøbaksundet. Er det noen som ser en stor skygge av et krigsskip? De slår alarm og setter i gang kanoner og torpedoer. De greier å senke Blücher. Og på grunn av dette så greier den norske kongen og den norske regjeringen å flykte. Hvis ikke dette hadde skjedd, så hadde Tyskland tatt Norge veldig fort, og kongen hadde blitt tatt. Regjeringen hadde blitt tatt, men de greide altså å flykte. Først så flykta kongen vestover, og deretter nordover. Tyskland fulgte etter hele veien, og tyskerne bombet norske byer og tettsteder. 7. juni 1940 måtte kongen flykte fra Norge. Han flykta til Storbritannia. Og der kjempet han videre for at Norge skulle bli et fritt land. Mens regjeringen og kongen er på flukt, så benytter Vidkun Quisling, som ledet nazistpartiet i Norge, Nasjonalforsamling. Han ble ikke valgt demokratisk som statsminister, han valgte seg selv som statsminister. Og Quisling var veldig upopulær, han ville aldri ha vunnet noe valg. Men han ble statsminister fordi han var leder for det nazistiske partiet, og han hadde snakket med Hitler før. Men Hitler så fort det at Quisling var så upopulær at han kunne ikke lede Norge. Derfor satte Hitler inn Josef Terboven til å bli øverste leder i Norge. Hvordan var livet i Norge under krigen? Det var nok ikke nordmennene som hadde det verst under krigen. Men det ble brukt vold og tortur mot nordmenn, og mange kom i fengsel. Det ble mindre mat og klær. Folk måtte reparere klærne sine selv, eller lage klærne sine selv. Det var lite mat, folk måtte dyrke maten selv, eller de brukte rasjoneringskort. Det var et kort som de fikk. Der stod det, du kan kjøpe så og så mye melk, du kan kjøpe så og så mye brød, du kan kjøpe så og så mye ris hver uke. Så faktisk så ble det også vanlig å ha husdyr og plante ting i byene. Tyskerne de prøvde å nazifisere Norge, altså de prøvde å gjøre nordmenn til nazister. Og de fleste nordmenn sto imot, men også en del nordmenn ble nazister. Lærere kom i fengsel fordi de ville ikke undervise om nazistene. Fordi altså, nazistiske lærere, de fortalte masse propaganda og hjernevaska elevene. Det ville ikke norske lærere, de sto imot, kom i fengsel. Andre ting som ikke var lov under krigen, det var ikke lov å ha radio, fordi da kunne man få beskjed fra fienden. Men det kommer vi tilbake til i en senere video, hvor vi skal snakke om motstandskampen i Norge. For selv om tyskerne hadde vunnet Norge, så var det små grupper i Norge, og også grupper i England, som jobba mot nazistene.